Poteter jo en grønnsak som har lange, lange tradisjoner i Norge. Det finnes en mengde ulike tilberedningsmetoder for potet. Vi deler de litt inn i to forskjellige ting, eller tre egentlig, men du kan si at det er poteter som vi forkoker i vann, eller blansjerer, men det blir jo litt lengre enn blansjering, for blansjering er veldig kort, forkoking er litt lengre. Og man har noe som kan forkokes i olje til ting som skal friteres, og samt man har råstekt eller bakt. Det er de hovedgruppene vi deler potet inn i. Eksempler på de forskjellige, altså bakt potet, det kan jo for eksempel være en hel bakt potet, eller alternativt råstekte poteter som man kun steker rå i panna, eller ovnsbakte poteter som er veldig vanlige den dag i dag, der man bruker små poteter som man enten deler opp eller har hele som man baker i ovnen. Av poteter som skal forkokes i vann, så har man jo forskjellige typer som vi kan nevne. Vi skal vise flere i dag, men her er blant annet den som heter parisienne. Parisienne, det er jo en betegnelse, fordi den poteten stammer fra Paris, derav navnet parisienne. Det er små kuler, liksom det her. De blansjeres nesten ferdig i vann. Det kan vi egentlig bare gjøre noe med en gang. Annen type, det er ganske det samme som parisienne, men dette her er noisette. Forskjellen er at noisette er større. Det krangles litt om størrelsen, hva det skal være, men vi har valgt å ha de ganske store. Du kan ha det med en plass mellom disse to typene også, men vi har valgt å ha de sånne store som dette her. Det er det vi mener er riktig. De også forkokes. Dette her kan fint kokes sammen så lenge man har kontroll på hvor lenge dette her blir kokt i lag. Andre ting som også kan forkokes, det er for eksempel gratinerte poteter i form av fløtegratinerte poteter. Det er veldig vanlig å høvle potetene tynt, og så kan man forvelle de kjapt, og så har man de i form og gratinerer de med det som skal gratineres. Grunnen til at man gjør dette her, det er jo for at det skal slippe en del av stivelsen, og du skal få et mye bedre resultat. Når stivelsen kommer litt til overflaten i poteten, Så binder det mye bedre når man skal for eksempel lage en grateng. Når det kommer til ting som skal forkokes i olje, så er jo det for eksempel pommes frites. Det vi har gjort, du kan forkoke det fra rå tilstand rett i olje, men det jeg har gjort når vi har kuttet det her, så har vi blansjert det veldig fort i vann for å få vekk den verste stivelsen. Man kan også legge det i vann over natta, men det går litt fortere hvis man blansjerer det. Det man da gjør, varmer olje opp til ca. 120 grader, og så legger man potetene ned i, og forkoker de til de så vidt begynner å... De skal nesten ikke få farge engang, men det er kun for at de skal få en førstegangsfritering. Det vil si at da er de nesten helt klare, så når de da skal friteres til pommes frites, så tar det veldig kort tid. Og det som er viktig her, samme som det er på andre typer grønnsaker, når man blansjerer potetene i vann, så skal de også avkjøles etterpå. Hvis ikke så ender vi opp med samme resultat som hvis vi ikke avkjøler det med grønnsaker, at kokeprosessen fortsetter, og vi da får et uønsket resultat. Nå har disse små parisienpotetene kokt i en 4-5 minutter, og da er de fortsatt faste, men de er bløte nok til at vi kan ta de, siden vi skal steke disse her etterpå i panne. Avkjøle de godt, og så tørke de av godt etterpå der igjen. Samme nå, når vi har forekokt pommes frites i olje, da ser man at man får en lett lysebrun hinne, da er de ferdig forkokt. De er altså ikke ferdig fritert, for det skal vi gjøre senere.
Her har jeg også kuttet poteter veldig tynt til en grateng. Disse her helt rå nå, men de skal vi også blansere kjapt eller forkoke I vann. Nå disse her også ganske bra, så tar vi opp de. Når vi skal forkoke potetene til grateng, så det viktig at man jobber fort, for dette her går veldig fort. Her det kun snakk om et lite minutt, ikke det engang. Det skal kun gis sånn at man kjenner på poteten at han begynner å bli litt seig utpå, det vil si at da slipper stivelsen, og da kan vi allerede ta den opp. Disse her har kokt cirka I 45 sekunder nå, da de her ferdige, men det så klart, har man litt tykkere skiver, så trenger det litt mer forkoking. Det som også viktig når man forkoker, det jo å ikke bruke salt, for saltet det har en uheldig virkning på potetene, som gjør at det svekker stivelsen når man har det slik som dette her. Men I andre tilfeller, dersom man lager potetpuré for eksempel, skal man heller aldri ha salt I når man koker potetene, for da kommer stivelsen ut, og når man da skal lage en puré på det, så ligger stivelsen ut på poteten og ikke inni, som da gjør at den binder poteten når man lager puré, og da har man plutselig tapetlim I stedet for potetpuré. Så derfor skal vi alltid ha salt på slutten når vi lager poteter. Eneste unntaket der hvis vi råsteker poteter eller koker poteter. Råstekte poteter det jo da ting som enten bakes I ovn, sånn som for eksempel små minipoteter, det veldig vanlig å bake hele I ovnen, eller halve, eller bakt potet.